Vi har fått med oss Håkon Vibe Lund, godsetrener, som sikkert er litt skuffet over at det ikke ble tre, men samtidig litt fornøyd med at det ikke ble null. Ja, det er jo greit oppsummert, det, Magne. Jeg er, vi produserer nok sjanser i dag til å vinne kampen, og Tromsø har veldig lite, og det de har, det gir vi dem. Men sånn er fotball av og til. Det er opp og ned. I dag så havner vi på midt imellom, så... Men det er jo litt som jeg snakker om, det er et lag som har fått kjørt ganske bra i oppkjøringen uten avbrekk. Det har ikke vi, og merker jo at vi har spilt kamp for ikke så lenge siden. Og likevel synes jeg vi fysisk står like bra som dem. Og jeg synes det er sterkt å komme tilbake med 1-0 imot, og litt kladding, og spesielt i slutten av første gangen, hvor vi ikke ser spesielt bra ut, så hever vi oss i andre gangen og bør vinne kampen, etter min mening. En åpenbar moral i laget da, at vi kjemper oss inn igjen etter hvilen, og det føltes som vi hadde dem, om ikke på gaffaren, så virket det som vi skulle sette inn en form for sluttspurt, men så dabba det litt inn. Ja, det gjør det, og det er jo sånn som er litt synd når vi har dem litt på gaffaren der, og, men samtidig er det så store sjanser, og en offside der som vi hadde roet den litt ned, så kunne vi spasert den i mål og snakke om noen straffesituasjoner. Så det er mye som skjer, men man får ikke helt utdeling på de i dag, dessverre. Men et fantastisk mål, Magne, med Ole Kristians innhopp og en liten vipp gjennom til HV, som er i gang med sin poengfangst. Så det er jo ting som selvfølgelig gleder oss. Han skyter lavt, og da blir det gjerne mål. Ja, det gjør jo fort det. Situasjonen med Valdi der, han hevder han blir tatt, det ser ut som han blir tatt, at han blir hindret. Men det virker jo da som at spilleren er nødt for å gå i bakken da, for å få straffe. Ja, nå har ikke jeg sett situasjonen, men hvis det er tilfellet, så synes jeg jo det blir alt for dumt, det må jeg bare si. Det er, hvis vi blir snakket om at man skal få gult kort for filming, og så må man drive og legge seg ekstra for å få straffe, så blir det... Og dommeren sier han står 3-4 meter unna, så jeg håper jo for Guds skyld han har rett da. Et Tromsø-lag som er ballsikker, vi må løpe, vi gjorde noen justeringer for å matche dem bedre på deres styrke. Hvordan synes du vi kom ut av det? Jeg synes vi starter kampen bra. Jeg synes vi starter med sjanser og bør lede her hjemme. Og så blir det vanskelig for oss. Siste kvartere av andre gangen blir vi løpende fryktelig mye mellom, og det blir veldig seit. Vi kommer veldig lavt i banen, og det ønsker vi jo ikke i det hele tatt. Så vi får justert i pausen både med å få til en Fred som både har løpt langt og mye de to første kampene, og nå begynte å bli sliten. Få inn Moses og endre, så vi rett og slett presset med tre mann mot dems tre, og da synes jeg vi får bedre kontroll på det, og mer sånn som vi ønsker å framstå. Men... Litt grann. Jeg synes ikke det er full trøkk i oss i dag, dessverre. Så det kan ha litt med kampprogram å gjøre, kan ha litt med forskjellige ting å gjøre. Mangler litt rytme, litt, om ikke relasjoner, så lugget det litt på ball offensivt i siste tredjedelen, som gjorde at de kom på rett side, synes jeg da. Er det ikke hvordan vurderingen din er på akkurat den? Jo, jeg er enig. Jeg synes vi blir liggende for flatt og høyt med for mange spillere, og i tillegg så da finner vi dem ikke. Vi blir presset til å slå mye hjemover til vår keeper, det ønsker vi jo ikke. Det er noe å jobbe med der, og så er det jo noe å jobbe med. Det er jo noen ganske enkle balltap vi har, som gjør at enda litt råere i den fasen der, sånn, så får vi jo angrepet bedre. Så det er jo litt å plukke på fra kampen, ja. Slår vi litt for mye på tvers og bakover? Ja, men vi gjør det fordi at vi får for mange spillere for høyt i bekkrekka dem, så når de står feilvent og forsvarsrekka pusher opp i dem, så ser våre bakspillere, de ser bare markerte godsespillere, og da... blir vi slående på tvers og bakover for mye. Så der må vi jobbe litt mer med å komme på ball. Det synes jeg er mye bedre mot slutten av kampen. Her er det mye mer aktivitet, og vi finner disse lommene med både Mikkel og HV og Ole Kristian. Ja, da blir vi mye mer farlige med en gang. Ny lokal ung gutt kommer inn på og tar for seg, Håkon. Han er uredd, og han er assist. Det er gledelig. Ja, det er kjempegøy, og det er en fantastisk assist da. Det må jeg bare si. Det ser ut som gutten ikke har gjort annet enn å være i ballbingen og drible og kippe gjennom folk. Nei, så det var gledelig å se. Så jeg synes det var flere som kom inn i dag og hevet oss i forhold til kampen. Vi skal høre fra Ole snart. Til slutt, vi tar en ting.
På tre kamper så har vi nå sleppt inn tre mål. I fjor var dette her et åpenbart stort problem for oss, at vi slapp inn for store sjanser, slapp inn for mye mål. Nå har vi sleppt inn lite mål etter snitt. Og så kommer det heller ikke til så veldig mye sjanser. Hva sier det deg? Nei, det forteller meg at vi er i ferd med å få en solid ramme i laget, og det gleder meg jo veldig. Det er jo det blir litt mer kompakte og rett og slett litt klokere i måten å spille enkelte faser på. Det er bra, så det skal vi fortsette. Men så er det det også. Så vil vi samtidig være råe der oppe og kunne presse og herje litt med motstandere. Så det gjelder å ha en god balanse i det. Litt delt inntrykk, men du tar med deg det positive, og skal gutta lappes sammen rett og slett, og så skal de bli klare til en kamp om noen dager. Hvordan ser det ut? Nei, det er akkurat sånn det ser ut. Det blir lappeteipe og fysioer i... De må jobbe nå, og så skal vi klare å få dem på plass til Brann. Bra, Håkon. Du får gå inn til gutta. Takk skal du ha. Takk.